Ok, jeg må bare få beklage måten jeg avslutta forrige video på. Jeg fikk besøk, og så begynte jeg å haste med å få gjort ferdig oppgaven. For å repetere det vi gjorde. Vi hadde en funksjon, den her. Og så deriverte vi funksjonen. Og så satte vi den deriverte lik null for å finne ut hvilken x-verdi funksjonen hadde i ekstremalpunktet. Og vi fant ut at det var kun ett ekstremalpunkt i x er lik 1. Og så må vi finne y-verdien. Og det gjør vi ved å sette funksjonen med hensyn på 1. Altså f av 1. Så løste vi det, og fant ut at y-verdien var 1 over e. Og det punktet, det skrives jo da sånn her. 1,1 over e. Og der har vi ekstremalpunktet vårt. Det er det man vil sette to streker under svaret på. Men så var det spørsmålet, er det toppunkt eller er det bunnpunkt? Så resonerte vi med at hvis det er toppunkt, så vil alle andre punkter på grafen være lavere enn 1 over e, eller som er cirka lik 0,37. Og vi fant ut at for x er lik 2, så var y-verdien 0,27. Og da skjønte vi med en gang at 0,37, det var det høyeste den grafen kom til å nå, og da er det et toppunkt. Så da skriver vi toppunkt. Og det er altså det her som er det endelige svaret vårt. Og igjen så vil jeg bare beklage måten jeg avslutta forrige video på. Jeg håper det ikke skapte veldig mye forvirring. Lykke til!